Nordby nå, så kommer Andrew Musgrave. Det betyr at Hans Ness har gitt fra seg 4 sekunder så langt på etappen ned til, til Bakk. I am a TV reporter. I'm on every morning at 4 a.m. Barney planned a... Begin. When all you needed was love, I stood there like a block of stone. And even if all this time went on, I kept on doing you wrong. But if you give me this chance, I can prove to be your man. Hvor er pappa? Pappa er, han gikk ned i garasjen med bilen, og så, han kommer sikkert snart. Hva har skjedd for noe? Jeg vet ikke, jeg fant dem midt i veien. I forhånden inn i varmen. Er du sikker på at det går bra med deg? Er du sikker på at jeg ikke skal ringe legevakta? Nei, nå er jeg rundt her, så du får bare si fra til meg. Begin. When all you needed was love, I stood there like a block of stone.